Nå skal jeg vise dere en av soveposene fra Falkeberg sin number one-serie. Det her er Redline, og den er fylt med syntetisk dun. Det er en helårspose. Den har en temperaturgrense til herre på minus 15, og til dame på minus 9. Så her har du en genial pose du kan bruke i store deler av året. Den har mange fine detaljer. For det første så er den veldig bred. Den har en skulderbredde på hele 84 cm. Og den har en supersmart plassering av glidelåsen. Den er trekt litt inn fra kanten, som gjør at den blir enklere å få tak i når du ligger inne i posen. Den har selvfølgelig kullekravet på innsiden med stramming, og den har også hette med stramming. Den kommer i to størrelser til voksen. Der er det en som går opp til 180 cm, og en som går opp til 195 cm. Så kommer den også en juniorpose, og det er ganske unikt. Redline veier rett i underkant av 2 kilo, som er en veldig bra vekt for en så god og varm fiberpose. I tillegg til den posen her, så kommer den også med en oppbevaringsbag, som jeg absolutt anbefaler å bruke hver gang du skal oppbevare soveposen din hjemme. Så sjekk ut Falkeberg No. 1 Redline, en rå helårspose.